Men jeg tenkte å spille en del, det er folkemusikk egentlig. Noe på heimelaget og noe på fortelaget. Litt fra både Danmark og Norge og er jo helt ivrig til Amerika og litt rundt omkring. Så. Attraktive friluftsområde. Det en kåring som henger meget høyt, og spesielt i Rissa kommune. Så jeg vil nok en gang si gratulere til Fevåg og til Bakstein. Det har vært en veldig artig kåring. Enormt engasjement. Det en flotte plasser i kommunen som har kriget om den titelen her. Og det var 445 som stemte på Bakstein. Så det var en verdig vinner. Og når vi ser utover utsikten her og sola og havfruene og bukkene bruse og trollene, så er det en skikkelig verdig vinner. Så vi har med et... Ja. Vi har med noen markeringer, synlige bevis på at dere har vunnet. Og da har vi en diplom som vi ønsker at vi setter opp på en plass hvor det vises veldig godt. På Coop-en eller en plass hvor dere ønsker selv. Så hvem har lyst til å ta imot den prisen og så henge den opp på Coop? Hoppå! Tusen hjertelig.
2015, det er friluftslivets år. Og klima- og miljøverndepartementet, de har jo oppfordret oss til å ha en sånn konkurranse om å finne den mest attraktive friluftsområdet. Så det har vi jo gjort. Og det er veldig artig at det ble her. Men så er det også sånn at selv om det er veldig flotte naturgitte områder, kjempefint utgangspunkt, så er det noen som har gjort seg verdig til en stor takk. Og det er grunneierne, turlag, og så er det mange frivillige som har gjort en kjempestor innsats for å lagt til rette for baksteinen. Og så er det ei som vi har lyst til å hedre litt ekstra. Fordi at det er så utrolig mye som er gjort her. Det er så veldig artig å komme hit og så se. Og så er det så veldig godt tilrettelagt for allmennheten. Så, Hanna! Det er greit at du skal gjøre. Så har jeg en liten vase som et synlig bevis og som en takk fra Risa kommune. Tusen hjertelig. Og en diplom. Thank you.